bremse litt på bilen, så får du på kamera på bilen. Ja, det gjør jeg. Det gjør jeg. Ja, det var bare det også, ja. Det var fint. Det er skit vi kjører. Vi flyer ned og vi grav og sånn. Det er jo sånn de gjør det, da. Det var ikke så pitt. Nei, akkurat. Ikke på den der, da. Det er mye kjøtt å dra med. Så bare, ja. Kjører på! Mellom dyrene i skogen. Ja, vet du, jeg er medlem av Naturvernforbundet. Altså, den der kunne bare kjørt på. Der! Nå holder du farten. Skal vi prøve da? Ja, du, nå må du holde farten. To stykker. Nei, ta en hånd. Det er jo røy. Farsken er ikke for en dårlig sjåfør. Det var røy. Nei. Det var røy, ja. Det var to. For en lugubre sjåfør. Det første vi møtte var Gjert, og dere var røy. Nei. Johannes, den middagsmannen er jo klar over hva dere er, Erik. Du kan gå på... Men det ligger i panna og freser med litt kvitt løk, hva? Ja, du kan det. Jeg kan gå på...